Hei sånn og sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med La oss bygge. Da det egentlig bare å gå i gang her med neste rom. Jeg har egentlig ikke helt bestemt meg for hvem som skal bo her, men jeg tenker jo da en barnefamilie av noe slag. Så kanskje vi skal bygge et tenåringsrom her, og så et litt mer barnerom der. Det tror jeg kanskje at vi gjør. Så da begynner vi egentlig bare rett på her. Hvordan maling skal vi ha på veggen her? Den her kan vi egentlig ha ute i gangen. Kanskje bare endre bittelitt. Nei, ikke den. Kanskje den? Ja. Nei, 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 nei. Herregud. Nei. Jeg litt bedre, men nei, nei, vet du hva? Jeg bare dropper den her. Jeg tror heller vi tar en litt sånn brunfarge her, ja. Mye, mye bedre. Og så, først og fremst, så det vi må gjøre her er å sette noe lys, fordi det er veldig mørkt her. Så da går vi inn hit, og så inn på lys, og så taklys. Og så setter vi inn de her, fordi de gir så godt lys. Setter vi inn en der, og så setter vi inn en der, og en der. Vi kommer til å endre plassering på det her etter hvert, så slapp av. Setter vi en der og en der. Tenker jeg greit her egentlig. Kan vi ha de lysene der? Det går helt fint med det her. Jeg tror jeg har lyst til å ta litt av gangen her etterpå. Fordi først og fremst så starter vi da med tenåringsrommet nede her. Og da tar vi da komfort. Finner en fin seng. Se om vi finner en fin farge her. Kanskje den der kan funke. Er det sånn ting på andre siden? Det er det, ja. Så kan vi sette den der. Nei, vi setter den i hjørnet her. Og så setter vi da inn noen nattbord, kanskje. Eller, vet du hva jeg tenker? Vi tar og setter den en sånn liten hylle her. Setter vi den sånn cirka. Der. Tror kanskje jeg skal skifte farge på. Der. Det går helt fint. Så det er fin høyde og alt det der. Perfekt. Og så setter vi da inn der. Og så går vi og finner en sånn klokke som vi kan ha. Skal det ikke være noen sånne bordklokker? Ok, vi kan sette inn den, vi. Helt greit. For det er jo egentlig veldig greit å ha en klokke på barnerom. I hvert fall jeg hadde den når jeg vokste opp, så det kan være enn at det er jeg som hadde litt luksus. Er han nå? Men uansett, dekorasjoner, og så går vi og finner en liten plante som vi kan ha oppi der, og så kan vi ha noen sånne smådiller, for eksempel et bilde der, det er jo egentlig veldig fint å ha der. Kan vi sette den sånn? Ja, vi setter den sånn der. Og så kan vi ha noe under der, kanskje? Noen bøker? Nei. Eller kanskje vi kan ha inn de her? Nei, den var veldig kokebokaktig. Vi kan sette inn de her. Sånn. Supert. Der, så kan vi da sette inn den, kanskje. Sånn. Og så trenger vi da, kanskje vi setter det i hjørnet her, så kan vi sette inn som hva heter det? Sminkebord? Er det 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 heter? Ja. Sånn, og så setter vi inn en stol der. Litt usikker på hva slags stol jeg skal velge. Kanskje ta den der i en litt tøff farge. For eksempel den der. Det er jo litt kul. Cool, cool, cool! Og så videre. Så tar vi da og setter inn et bord der. Altså en sånn skrivebord. Kan vi ta den kanskje?
kanskje best med den der. Nei. Det alt for liten. Alt for liten! Kan vi ta inn den der, da? Krasje litt med stilen, synes jeg. Nei! Setter inn den. Og så ved siden av der, så setter vi da inn dekorasjoner og et speil. Tenkte vi kunne sette inn det speilet her. Først og fremst så må jeg bare aktivere Move Objects. Så da har vi den der, og så bare setter vi den litt på skrå der. Og så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å bytte farget til den der, for den synes jeg er så fin. Og så finner vi da en kontorstol som vi kan ha inn her. Kan vi sette inn... kan sette inn den. Krasjer egentlig veldig med den der fargen der. Så setter vi heller inn den fargen der. Mye bedre. Jeg husker ikke helt hvor jeg finner den der sekken og sånn. Vi kan i hvert fall sette... Åh, gud, det blir så mye hvitt her. Setter vi inn den der. Så tar vi en sånn siden her. Kan vi for eksempel sette den litt sånn. Sånn. Jeg tenkte på den der sekken. Hvor finner jeg den? Finner jeg den kanskje under kategori barn? Jeg skal bare gå gjennom den her. Kanskje den er her et eller annet sted. Please. Kom til syne. Der er du, ja. Rosa ble veldig gulig. Den ble veldig barnslig. Den ble veldig gutte. Blå, da. Vi setter den sånn der. Sånn. Kan vi sette inn en... PC der, kanskje? Slik, og så setter vi inn dekorasjoner, og sånn sånn der... Gud, jeg er så dårlig på å huske hva ting heter på norsk nå! Så da setter vi inn sånn der... nå husker jeg ikke hva det heter på engelsk, så det er egentlig liksom galt. Sånn der korktavle, vet du? Men hvor finner jeg det igjen? Jeg har gått gjennom det her så mange ganger. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig å glemme sånne ting. Skal det egentlig være en annen variant her? Den var det jeg tenkte på. Setter vi den sånn der. Oi, den var stor. Jeg tenkte kanskje prøve å få litt sånn rustikk stil bak her, men det krasjet veldig, så det dropper vi. Kan vi sette inn noen sånne her? Det var jo veldig jentete. Kanskje ta en litt annen farge. Pride-farger. Perfekt! Nei. Doppelsyn? Nei. Herregud, hva er det jeg driver med? men da ser det egentlig veldig greit ut der. Kan vi sette noen sånne gardiner her? Og jeg liker egentlig veldig godt de der som kommer med foreldre og barn. De her, de synes jeg egentlig er veldig fine. Kanskje ta en annen farge. Den der passer egentlig veldig fin til. Hvordan blir det her? Ja, det går. Det går! Mindre store blir litt for store. De krasjer på en måte litt grann i her. Nei, vi tar de der, og det blir sikkert mye bedre når jeg får opp farger på veggen her. Som jeg skal gjøre nå. Jeg tenker kanskje litt sånn fin... En sånn lilla farge. Gud, det blir helt grusomt. Ja, det er ikke så verst det der, da. Sett bedre, men også sett verre.
ser så dumt ut det her. Ok, vent litt. Først og fremst, så går vi da hit, så prøver vi å sette inn... nei! Det ble mye verre. Får jeg tatt de litt lenger ned? Nei. Er du lot? Så da får jeg ikke gjort noen ting her. Men det jeg kanskje kunne gjort, er å sette på sånne lyslenker. Lyslei. Men jeg tror kanskje at jeg finner dem under her, og... sånne kunne jeg satt på veggen her. Det er jo sånn perfekt sånn til jenterommet. Jeg tror kanskje jeg heller ville ha den enn den korktavla der. Så kan vi da sette den for eksempel der, og så flytter vi de dit. Perfekt! Men de der lyslenkene jeg tenkte på, det var jo de som kom med foreldre og barn. Hvor er de? Fucker! Finner jeg det ikke, så gjør vi det sånn. Kommer det ikke noe sånn der lys med det, ja? Kanskje jeg husker feil? Ja, tydeligvis. Men vi kan sette inn de her. Kan vi ta de i lilla? Sette den til her. Jeg føler liksom at det mangler noe bak her. Kanskje bedre med litt mørkere farge på det sminkbordet, så slipper det bli så mye hvitt. Sånn, og så setter vi da inn en lampe, hører du? En plante. Sånn cirka der, perfekt. Og så på bordet der, så passer det jo veldig fint med litt sånn sminketing. Skal det ikke være noe sånn sminkebrett, ja? Der, perfekt. Kan vi sette inn? Nei. Hageredskaper passer ikke så veldig godt inn. Sånn. Perfekt. Kanskje vi skulle satt inn et teppe her. Ingen som passer så godt inn. Den kan passe inn på et tenåringsrom. Og så har du lys da. Blender det da til natt her, og så går vi over på lys og taklys. Kanskje sette inn den. Det er finere rom enn jeg hadde når jeg vokste opp. Nå skal ikke jeg klage, altså jeg hadde egentlig veldig fint rom, og jeg hadde fin oppvekst alt sånn her, men det var egentlig veldig sånn... Altså, jeg hadde et... Først så hadde jeg da et rom oppe i andre etasje, men når både broren og søstra min flytta ut, så overtok jeg kjellerstua, så det var jo litt kult. Så jeg skal kanskje ikke klage. Det er feil av meg. Nei, unnskyld pappa, jeg er glad i deg. Setter vi den der, og så... Er det noen sånne klær av noe slag her, som jeg aldri husker hvor jeg finner? Der fant jeg dem, vet du. Kan vi sette dem litt opp? Flåter dem nå? Flåter de? Jeg tror de gjør det. Ja, vi kan bare gjøre sånn. It's okay. Nei, vet du hva? Vi dropper den der. Selg den. Oi. Den her går gjennom vinduet, ser jeg, så da bare flytter vi den litt ut. Sånn. Det er vel egentlig ikke så veldig mye mer å få gjort. Det er ganske lite rom, så det er begrenset med plass her på hva jeg egentlig får gjort. Men vi kan ta oss og sette litt sånn bilde her. Nei, ikke den.
Sette inn noen bøker der. Jeg tenker jeg går greit. Sette inn noen sånn parfymeting der. Ja, men vet du hva? Jeg tenker egentlig at det rommet der er ganske greit nå. Og så er det da, jeg tenker kanskje at vi kan få et sånn barnerom her. Først og fremst overflater. Så går vi da på den her, og så tar vi en sånn... Hvor det blått på den her da? Ah, på andre siden. Ja, men det der ser vi jo ikke det helt tatt. Så... ja, vi setter inn den her. Har vi da et sånt tema inn på rommet her da, og så setter vi inn den her. Den. Så setter vi inn den der. Kanskje det da er bedre med den andre her likevel. Ja, jeg tror kanskje det. Jeg må bytte farge på den. Sånn. Perfekt. Og så bare tar jeg og kopierer den, for jeg orker ikke å gå og finne igjen. Og så tar jeg og bytter farge på den. Setter den der, og så setter vi inn da en stol her, og da kan vi bruke den her. Bare bytte den til svart, for eksempel. Ok, kanskje vi skal ha den der likevel. Sånn, og så kan han også få seg en PC. Siden søstre har det. Sånn. Så kan vi sette inn en sånn klokke her. Forstørrer vi to... Nei, ett tak. Bare knapp. Kan jeg bytte farge på den, ta svart. Jeg tenker at temaet her skal være blått og svart. Dekorasjoner, skal se om vi finner noe kult vi kan ha her. Vi kan sette inn noe sånn. Kan vi få satt, ja, jeg bare setter den der imens. Bobblingkjeggen, why not? Just because I can. Kan han ha bildet av laget han har med på. Sånn. Der. Og så kan vi ha da en stol i det hjørnet der. Endelig en stol. Eller kanskje vi skal ha den her i stedet for. Vi skal ha det under der. Sånn, og så har vi da senga hans inn her. Den er fin. Overflater og et nattbord. En som får... Og hvis dere hører masse bakgrunnsstøy her nå, så beklager jeg, men det er noen som fant ut at på vei til byen så skal vi bråke mest mulig, fordi ja, skru alle som bor rundt. Her er det vi som gjelder. Kan vi sette inn noe lys her? Setter vi inn den. Og så tar vi inn et teppe her, dekorasjoner, og der. Den kanskje? Jeg likte ikke helt i fargekombinasjonen her, så jeg tror kanskje vi dropper den. Nei. Jeg tror kanskje vi bare gjør sånn der, ja. Det ble egentlig litt tomt på gulvet her, så jeg tror kanskje vi skal prøve å få inn et teppe der allikevel, ja. Men jeg vet ikke helt hvilket teppe jeg skal ha, da. Men jeg liker egentlig veldig godt det grønne teppet her.
Og så setter jeg den litt sånn der. Opp. Sånn. Og hvis jeg tar en svart oppsommer over. Det ble kanskje se litt dumt ut, men... Eller har det vært sånn for nå. Her så tenker jeg kanskje at vi kan sette inn en bokhylle omslag. Vi kan sette den der, bare bytte farge på den. Nei, vet du hva? Jeg kutter ut begge de to teppene her. De så helt dustet ut. Bytter ut. Nei. Bytt ut den. Eller kanskje skal ha den. Herregud. Hvilken farge har de har i den? Der. Vet du hva? Jeg glemte denne her. Jeg glemte skap. Filleren, hvor skal jeg få en D, ja? Der. Ja. Og så setter vi inn et skap her. Jeg må bare sette den der mens. Skal jeg bare få satt på noen sånne ting her. Ta en plante for eksempel. Der, så setter vi inn en sånn der. Kanskje vi heller skulle satt igjen noe lys der. Så den på den, så setter vi inn den. De to der da går sammen. Kan jeg bytte farge på den der til noe som er litt mer lignende enn den? Det kan jeg ikke. Kan jeg bytte farge på den da til noe som er litt mer lignende enn den? Så litt bedre ut. Ja. Og så er det da vegger inne her da. Gud, nei. Jeg likte ikke helt det der. Jesus. Ja, det der ser helt fint ut. Ja, og så trenger vi en sånn der skittentøyskurv som vi har inne der. Setter vi inn den, snur den sånn, og så bare setter vi den helt kant til kant der. Og så er det da noe over vinduene, så på denne her så tror jeg vi bare setter sånn der, ja. Og så bytter vi ut den. Lys. Taklys. Hva skal vi velge her? Velge den, kanskje. Og så... Gud. Hva var den koden igjen? Var det BB... Show, og hvis jeg klarer å skrive i dag, in object, så var det det som var koden. Ja, det var det. Fordi jeg tenkte på at det der invisible lights, at vi kunne satt noe i hjørnet her. Sånn, og så kan vi sette et i hjørnet borti her, for det var litt mørkt der også, egentlig. Sånn, da kanskje vi skulle satt en der. Da får vi komme hit. Det jeg tenker her er at vi har en sånn bokvegg her, på en måte. Så vi kan da sette inn to av dem der. Perfekt. Kanskje andre farge til den fargen er egentlig fin, da. Men den passer egentlig ikke så veldig godt til den veggen der. Kanskje heller den der er litt bedre. Og så stikker teppet frem her. Det kan vi ikke ha noe av. Sette den der. Ser det dumt ut?
Nei, litt, men det går bra. Åh, vet du hva vi har glemt her opp? Noe på veggen her. Det må vi ikke glemme, da. Jeg er ikke veldig glad i å bare bruke de her litt sånn random rundt omkring. Sånn, og så... Sånn tenker jeg er greit, egentlig. Ja. Why not? Hater dere det, så si ifra. Digger dere det, ikke si noen ting. Så tenker jeg at alt er fint. Borti her så tenker jeg at vi tar en sånn liten sånn toseter, sånn som det da. Jeg bare endrer fargen, fordi kvitt er ikke så veldig fint. Lilla. Åh, det var egentlig litt kul. Sånn, og så setter vi da inn en blomst der. Nei, jeg tror ikke jeg skal ha den der, for jeg har en annen idé i det hjørnet på veggen der. Ikke den, men vi kan sette inn den. Nei. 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 Å gud, nei. Nei, men da bare setter vi inn den. Også det jeg tenkte her, er det der plumbo-bildet som vi finner her. Blås opp den et takk, det gjør vi ikke, for det er så bare dumt ut, og så setter vi da den, skal vi ta den der, det var så litt bedre ut, setter vi den der. Fordi, hvis dere ikke allerede har merket det, så pleier jeg alltid å ha med plumbob-bildet i minibygg. Og det egentlig bare en sånn liten sånn moro-greie jeg egentlig bare begynte med, som bare har fortsatt. Kanskje jeg skal sette inn den der, fordi om den stikker gjennom her, så har ikke det så veldig mye å si, men det gjorde den heller ikke. Skal se om vi finner noe... Åh, kult! Se om jeg finner noe kult jeg kan bruke her. Nei, men... Nei. Eller kanskje det var bedre med den? Jeg tror det! Setter vi da den der, og så setter vi da inn... Jeg tenker kanskje noen lysunderslag der. Nei. Vet du hva jeg gjør? Jeg setter inn en sånn, der, sånn bildvegg, for det skal det være her, et eller annet sted. Hvor er det jeg finner den igjen? Der. Får jeg skifte farge på de, eller er det... Vi setter de der, så later det som at det er en familie av de simmene som bor her. Perfekt! Da er det badet til barna, som er det neste her nå. Hvordan skal vi gjøre det her? Fordi det jeg tenker da, er at jeg vet ikke hvordan jeg tenker. Vi kan sette inn... Nyrmysk her, så får vi da sette inn en... Åh, herregud, jeg tar heller å kopiere den her. Ta den der, for da blir det på en måte litt skjult med en gang du kommer inn her. Vet du hva, jeg bare setter den her mens. Og så setter jeg da inn en vegg der. Og så tar jeg da inn en dusj, VVS, inn her. Hvilken skal vi ta? Men elefanten er jo egentlig litt søt da. Den. Den passer din. That's a question. Jeg tror kanskje at vi heller... Nei.
Vi kan sette den sånn. Og så kan vi sette toalettet deres inn der. Og så har vi da den her. Kan vi da sette den sånn, kanskje? Ja, det kan vi gjøre. Og så her da, så tenker jeg kanskje at vi da setter inn den vasken her. Kanskje setter den litt mer sånn, for da får vi dekket den der lille busken som tittet frem der. Kan vi sette inn en plante her for å få litt liv. Setter vi inn to sånne for eksempel. Nydelig. Og så setter vi inn den. Hva skal vi ha i hjørnet her, er da neste spørsmål. Åh, Gud! Klokka er skikkelig sent nå, og jeg ble egentlig lagt meg for lenge siden, fordi jeg skal på jobb i morgen, så... det er en kvarterstid, så det ordner seg. Det skal jeg overleve. Setter vi inn den der. Og så er det da den her som jeg bare tar og kopierer, for jeg gidder ikke å lete etter den. Setter inn den hjørnet her, kanskje. Eller nei, jeg setter inn doen her, ja. Og så kan jeg sette da den skittentøyskurven sånn cirka der. Eller det jeg kan gjøre er at jeg setter den sånn cirka sånn. Og så setter jeg den liksom litt inntil der. Sånn. Og så tar jeg da her, så tar jeg da de her. Jeg trenger da to stykker. Sånn. Så setter jeg inn to sånne. Så skal jeg bare ta og flytte den litt lenger bort hit. Så skal jeg flytte den litt ned. Sånn. Og så kan jeg ha... Jeg burde egentlig ha en sånn den her også. Å Gud, jeg har alt for liten plass. Der kommer det jo ikke inn. Men... trenger jo ikke å ha den her da. Sånn der, for det er liksom greit å ha den til å ha sånn håndkler og sånn i. Sette da den sånn. Nydelig. Toalettrullting trenger jeg. Vi kan ta og sette den der, og så kan vi ta og sette inn den over der på en måte. Så tar vi den der. Jeg burde egentlig hatt et vaskerom her også. Ja, det tenker jeg er greit. Ja, da er det da... Åh, nei, jeg skulle hatt et teppe her også, jeg vet jo. Jeg tenker at det er litt loddende teppe her, for eksempel, kan funke. Grønt er fint. Sånn, altså. Og da er det fliser og sånn. Egentlig veldig glad i det her fra en dag på spa. Kanskje litt mye grønt. Ja, sånn. Og så tar vi da den her. Hva skjedde der nå? Den da, den var ikke så ille. Så bytter vi lys her. Jeg skal sette noen sånne her. Jeg kan egentlig bare gjøre det med en gang.
Da vi ferdig med det. Sånn, og så setter jeg en taklys her. Kanskje best med den der. Ja. Why not? Og så bare setter jeg en sånn her i... nei. Nei. Nope. Men vaskerommet her da. Best hadde jeg egentlig prøvd å få det bak her på en måte. Men da tuller det til designet mitt her. Men det vi kan gjøre er at vi flytter den her to hakk lenger bak. Da får han litt mindre rom, men det tror jeg går greit. Så gjør jeg sånn og sånn. Og så flytter jeg da de her litt lenger bort. Og så kopierer jeg den døra der, og setter den der. Perfekt! Sånn. Og så da kan vi egentlig ha en sånn der kontrastvegg til ham her. Ja, kult! Vi gjør sånn. Cool. Jeg tror kanskje at vi tar inn en sånn en til her. Så, hva skjer her nå? Får vi liksom en sånn der kro borti der. Ja, vi sier det sånn vi. Og så her da. Da tror jeg kanskje at jeg bare skal ta så bruke det der vaskerommet jeg har hatt fra før. Da. Så kan være at jeg tuller til litt bak her, men... Da går jeg da inn på brukeren min, og så sjekk katalog. Og så tar det litt tid å få lasta inn, fordi det er litt ting her. Tar vi den der, og så plasserer rom. Og skal vi se. Sånn der. Så tar vi da den der. Garantert å tulle opp litt her, men det går fint. Hå! Kult, egentlig. Men vi tar og fjerner den. Sånn, og så har vi da den der. Skal bare gjøre en bitte litt her, for jeg har ikke lyst til å ha de her benkene. Overplater, og så er det da å finne ut hvilke jeg vil ha. Først og fremst så tror jeg bare at jeg tar og fjerner... nei, ikke den. Jeg må på en måte tenke litt på hvordan... Det blir scene ut her også. Jeg tror ikke at det fungerer så bra med de der. Men vi kan ta og bruke de her. Vi setter da for eksempel den. For jeg fjerner den uten å tulle til, det gjør jeg ikke. Ta så flyttig her da. Sånn. Så bare flytter den dit, og holder inn alt, og beveger den dit. Og så bare flytter den litt dit, og så sletter vi den. Så kopierer vi den. Der. Perfekt. Farger vi om den til den der, så er den fin. Og så er det da de her. Da var det den der lyseblå fargen her vi hadde. Så da opp. Setter vi inn den der først. Så skal vi ha et sånt stort skap her. Og et til på andre siden, så jeg bare setter den der, og så fjerner vi den. Opp, en for mye. Opp. Og så setter vi inn da to sånne der. Og så trenger vi da to sånne miniskap i midten der. Sånn altså.
Og så tror jeg kanskje at jeg bare skal skifte farge til de her. Og så tror jeg kanskje at jeg skal skifte flisene bak. Kan jeg ta den samme som jeg har da på badet inn på det andre rommet der. Sånn der. Perfekt. Og så det da det her da. Nå skal vi få den her grei. Vi har sett inn dekorasjoner og veggpynt. Vi tar den sånn den der. Jeg har bare lyst til å endre farge på den til den, for eksempel. Vi setter inn den sånn da. Det var veldig sånn, typisk sånn... Sånn her rom, kan sette inn den der, så det her greit. Da vi faktisk ferdig i underetasjen her. Så alle hjerter gleder seg over det, jeg vet ikke helt hva jeg snakker om. Men jeg tror kanskje ikke at jeg har lyst til å begynne å bevege meg oppe når det en bare 4 minutter. Så det jeg kanskje tenker at du begynner litt med de her megasteinene som jeg tenkte jeg skulle sette inn bak her. Så det mulig at jeg kanskje kutter ut litt etter hvert, men vi begynner i hvert fall. Så vi setter inn den da der, og så gigantiske steiner trenger vi her. Så setter vi den der. Blås opp. Jeg vet ikke helt hva jeg skulle gjort uten det verktøy der, og så blåse opp sånne ting. Sett ut den der, og så tenker jeg setter noen gamle trær her og der. Sett ut da den inn sånn der. Slik, perfekt. Til den der, og så tror jeg at jeg setter inn sånne trær her. Prøv å heise den bittelitt. Why won't you work? Nei, vet du hva, det så bare dumt ut. Det så dumt ut. Å herregud, jeg ser jo ikke hvordan de ser ut. Heiser vi opp den der, til vi har den sånn her. Og så tar jeg altså bare endrer baksiden her til litt mer sånn steinvegg. Så ser det litt mer naturlig ut. Ja, vi setter den ved. Oi. Gjorde jeg kanskje noe feil her nå? Det gjorde jeg, for jeg satte den der og pillen. Sånn, men ja. Da prøver vi en gang til, og så må jeg huske å trykke riktig knapp. Det var feil. Og så går vi da inn på den der. Ja, setter vi den der. Men vet du, nå vi egentlig ved vei senere her, så da tenker jeg at jeg gir meg her nå, og så får vi se om jeg tar hele den veggen her, eller om jeg bare gir meg. Det får vi nesten se av litt senere. Men uansett, da takker jeg for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!